Vår gjest i Svart-hvitt i dag er en ydmyk, svært beskjeden, men like fullt kompromissløs aktivist og forfatter, som har tilført den norske offentligheten godt formulerte intellektuelle utfordringer. Men her i Svart-hvitt overrasker hun med å fortelle om sin store passion, strikking. Og så har jeg enda ikke, hadde jeg enda ikke strikket ferdig den andre jakken, kommer kuldebølgen, og hver eneste dag har jeg skyldfølelse og tenker, nå må jeg strikke ferdig, samtidig som jeg faktisk jobber med, altså forbereder meg til lansering og gjør andre ting og skriver artikler, og så den jakken må bli ferdig, uffa meg, minus 10. Men en dag, det var hans far som skulle følge ham til skolen, 7:55 må han gå, og 7:50 så festet jeg den siste tråden og tok på ham den jakken og dro opp glidelåsen og var så fornøyd og så glad. Min morshjerte ble varmt av å tenke at endelig så sitter jeg ikke her og bekymrer meg over at han fryser, for den var veldig tykk og varm og god, den jakken. Den følelsen var bare ren glede og tilfredshet, i motsetning til da jeg skrev den siste setningen i min roman Skyggeferden. Det var den 15. desember. Da føltes det som bare stor sorg og tomhet. Forfatter og samfunnsdebattant Sara Asme Rasmussen er vår gjest i Svart-hvitt i dag, og vi skal straks snakke mer med henne om strikking, litteratur, demokrati og drepende uenighet.